Ja, stort sett det. Igjen går ut, så er det 142. Også en Ford Thunderbird. Denne er fra 1967. Jern. Og det skal se ut som at det kan ta ned taket, men det er altså en kupé. Så kommer enda en bil fra familien Hurlen. Det er Thomas Østen Hurlen fra Langevåg. Og det var sånn man kjørte last til og fra Ålesund. Så er det Leif Lundanes fra Ålesund. Han også skulle ha en annen. Så kommer en ponycar til. 66-modell Mustang Convertible. Og fra samme by kommer Håkon Omland, mens hans... Her er Arne Floyd Berge fra Skåne. Penger i sigaretter. Lien fra Brumdal. Det er en Ford V8 Crestline Sunliner fra 1952. Kjell Tore Roland fra Åse Kleveland er jo kjent for å ha Saab Sonett. Hennes bil tror jeg er litt eldre, men denne her også var veldig fin.